Jeg tror egentlig vi burde ha laget denne videoen her for lenge siden. Vi skal gjøre noe vi har glemt å gjøre i denne videoscenen her. Greia er at vi snakker veldig mye om sosiale medier og ditten og bedrifter, hvordan de skal bruke det og hele den pakka der. Og så snakker vi masse, vi snakker veldig mye om digital markedsføring og hele den pakka der. Men vi snakker aldri om hvorfor du skal begynne å bruke det sosiale medier. Nå, grunnen til at vi ikke har tenkt så mye på det, det er veldig enkelt. Det er fordi det er så mange andre som har skrevet artikler om det, har podcast om det, har laget videoer om det. Så vi bare følte at det ikke var nødvendig. Men fordi de lojale folkene som står der og ser på, så tenkte vi, greit, vi skal lage en video der hvor vi faktisk snakker om hvorfor du skal begynne å bruke det. Nå, du mest sannsynlig tenker deg en selvfølge å bruke det. Men jeg tenker på de som fortsatt bruker penger på å annonsere på radio. Tror det eller ei, det er folk som gjør det. Vi skal da snakke om hvorfor det ikke er så lurt, og hvorfor du eventuelt burde begynne med å annonsere på sosiale medier. Nå, dette er greia. Vi alle vet at tradisjonelle medier går ut, dette er en selvfølge, og hele den pakka der, sant? Så å ha banner post, og dele ut flyers, og hele den pakka der, det er ikke så bra lenger, rett og slett. Å bruke mye penger på TV er ikke like effektiv som hvis du hadde brukt veldig mye penger på Facebook-annonsering. Hvorfor? Fordi på Facebook-annonsering kan du se hvor pengene blir av, mens TV bare gir deg den pengene, og du vet ikke helt resultatene du får. Så det er egentlig veldig mange fordeler, jeg skal ikke gå teknisk på det, men grunnen til at du skal begynne å stoppe med å bruke det på vanlig radio, på vanlig TV og hele den pakka der, det er fordi for hver eneste dag som går, så blir det bare færre og færre og færre og færre som bruker det. Mens på sosiale medier, det er fler, og fordelen er at fokuset har gått fra tradisjonelle til sosiale medier, og fordelen med det, det er at dette her, den sosiale mediedelen, er mye enklere å vite hvor pengene går til, og vite hva folk gjør når de er på telefonen og hele den pakka der. Så det er derfor du burde begynne å bruke det. Fordi på sosiale medier, det de gjør, Facebook, Google, Snapchat, det de gjør, de annonserer på bakgrunn av hva du gjør. Så de fanger så mye som mulig informasjon fra deg, for å så tilpasse annonser for deg, slik at de kan tjene veldig mye penger på det. Mens vanlig radio og TV og sånn, de kan ikke vite hvem som ser på. De må bare predikte. De må bare tenke, ok, dette er målgruppa vår. Men de kan bomme helt, ikke sant? Så det samme gjelder på sosiale medier. Bare der er det mye mer målrettet. Så det er det egentlig. Denne videoen her skal ikke være veldig lang. Vi skal prøve å korte ned. Hvis det er noe du tenker, hvis det er noe vi har glemt, gjerne kommenter. Gjerne del det med noen som ikke har sett den. Og vi prøver noe nytt her faktisk. Vi prøver å ta det mye mer saktere, ta det mye mer roligere. Jeg vet ikke, du får si fra hvordan det går. Skal vi lage flere sånne typer? Skal vi kutte ned på det? Og en siste ting, husk å abonnere, ok? Vi prøver fortsatt å nå 100, så bare jobb på. Få noen til å abonnere og skru på notifikasjoner. Fordi hver søndag så legger vi ut en video. Når på søndag vet vi ikke. Så den beste måten du kan vite akkurat når vi legger ut en video, er å ha på notifikasjoner. For da blir du varslet med en gang. Så med det sagt, takk for meg. Så ses vi neste uke.